Ja, her er mange mennesker til stede her i dag, og jeg får si både kjære aktive, kjære gamle karer, og jeg vet ikke, kjære bukostmotøser. Vi er samlet her i dag, ikke bare for gjenåpningen av Bukostmuseet, men også for å åpne en spesialutstilling om Verftets kompani, som formann nemlig. Men før jeg snakker litt om selve utstillingen, kan det kanskje være på sin plass å fortelle litt om Verftets kompani. Det er jo et korps som ikke har eksersert på over 50 år. Og svært mange, og for svært mange er vel dette temmelig ukjent. I alle fall blant de yngre årsklasser. Verftets kompani ble stiftet 16. mars 1894, altså relativt sent på 1900-tallet. Men hadde flere forløpere helt tilbake til begynnelsen av 1870-året. Ingen av de korpsene fikk i midlertid noen lang levetid, og man måtte vente helt til 1894 før verftet fikk et korps som skulle vise seg å være levedyktig. Men også verftet hadde sine mindre gode perioder, og det var år hvor korpset lå nede. På begynnelsen av 20. århundre og i årene 1915-1921. Men så i 1922 så begynte oppgangen, og da begynte en ny glanstid og en ny æra for korpsen. Og det ble snart, meget snart, et av de ubetinget ledende søndagskorps, både i eksersis og ikke minst i idrett. Allerede i 1929 hadde korps oppvisning på Møllepris idrettsplass sammen med Skansens bataljon. En oppvisning verveguttene, efter det jeg har lest, kom meget vel fra. Og i 1931 kom også Sandvikens bataljon med, og den såkalte SVS-alliansen var da stiftet. Og den varte så lenge Verftets kompani eksisterte. I 1930 fikk verftet ordentlige rifler til erstatning for treværene, og de ble skikkelig uniformert, som et av de aller første søndagskorps som ble det. Og det ansporte jo verveguttene ytterligere. I 1932 ble det første såkalte drottsstevne avholdt, og det var en friidretts konkurranse mellom søndagskorpsene som ble avholdt til og med 1939. Og her viste verveguttene seg fort å være temmelig suverene. De vant de 6 første årene og fikk 2 vandrepokaler til odel og eie etter å ha vunnet begge 3 ganger på rad. Og disse pokalene er utstilt her i museet nå, og det vil bli god anledning til å ta dem i øynsyn etterpå. En helt spesiell ting med Verftet er det som fremgår av navnet. Det heter nemlig Verftets kompani, ikke Verftets bataljon eller Verftets buekorps eller noe annet. Korps er i motsetning til praktisk talt alle andre større korps et kompani, og det har bare 3, eller det hadde bare 3 pelotonger, og ikke 4. Og dermed hadde de også bare 3 løytnanter, ingen kompanisjef. Årsaken til dette er ikke godt å si, kanskje noen eldre vervegutter vet noe om det. Men i alle fall i sitt første år, 1894, da hadde verftet bare 2 pelotonger. I de nærmeste årene efter 2. verdenskrig var alle byens korps store og mektige. Og i 1947 reiste Sandviken, verftet og Skansen til Oslo, og denne turen var meget vellykket. Men så, fra begynnelsen av 1950-årene, sviktet tilslutningen til, kanskje til samtlige korps, og det gikk ut særdeles kraftig utover Verftets kompani. Og 1961 skulle vise seg å bli korpsets siste sesong. Til stor beklagelse for alle buekorpsinteresserte i denne by, for verftet var et flott korps. Men gamlekarforeningen, Vervegarden, som ble stiftet i 1929, den har fortsatt sitt arbeid og har samlet eldre vervegutter, blant annet ved samtlige buekorpsenes dagarrangementer fra 1970, og det har også trommet sammen til fest for å markere både 90- og 100-årsdag for korpsets stiftelse. En ting som også må nevnes spesielt før jeg omtaler utstillingen og verftets historiearkiv,
er at Verftes i flere år gav ut sitt eget blad Vervegutten. Første nummer kom i mars 1933, og siste nummer nøyaktig 7 år senere i mars 1940, altså like før krig. Bladet kom ut meget regelmessig, og var enkelte gang over oppi hele 6 utgivelser, altså hver annen måned kom det ut. Det inneholdt meget interessant bukoppstoff, og stoff om bydelen ikke minst. Spesielt Emil Hansens artikler, som gikk som en fortsettelsefølgetong i bladene i de fleste av årene. Der er det forferdelig meget interessant stoff, som kan danne grundlaget for en historie om Verftets kompani. Og de julenumrene som kom ut, de hadde også mange typiske julehistorier. Bukoppsmuseet har en komplett innbundet samling av disse bladene, som representerer bukoppshistorie på sitt beste, og mange løsnumre i tillegg. Her ligger flere her, blant annet på bordet her, noen er utstilt, og det kan man ta og bla i efterpå. Da Bukoppsmuseet ble opprettet i 1977, ble samtlige vervefaner, 6 i alt, deponert i Bukoppsmuseet. Og i årenes løp har Bukoppsmuseet mottatt en rekke ordner og medaljer, bilder og sanghefter, med mere. Og dette ble utstilt ved en tidligere verveutstilling her i Bukoppsmuseet. Men så, for noen år siden, fikk Bukoppsmuseet i midlertid anledning til å overta hele Verftets kompanis historiearkiv, bestående av en referatprotokoll som går fra 1894 og til ut i 1930-årene. Andre referater og beretninger, bøletongsbøker, medlemsfortegnelser, regnskapsbøker, korrespondanse, enda flere innrammede og uinnrammede bilder, mange meget interessante, effekter og hele Vervegardens arkiv. Kort sagt, arkivet inneholder en nesten komplett fremstilling av korpsets historie. Og på grunnlag av dette har det blant annet vært mulig å lage en fullstendig fortegnelse over Verftets kompanisjefer, og jeg vil også tro at det vil vise seg å være mulig å utarbeide en temmelig komplett offisersliste. Og på grunnlag av dette arkivmaterialet er det forsøkt å lage en utstilling som viser et tversnitt av Verftets kompanis historie. At de fleste av Verftets 6 faner er med i utstillingen er en selvfølge. Fanene tilhører et hvert korps største klenodium, og vervefanen er ingen unntagelse. Som nevnt har Verftet hatt 6 faner. Den første er fra stiftelsesåret 1894, og har som motiv kårde og sverd i kryss med kongekrone i midten. Men allerede 2 år senere, i 1896, fikk Verftet ny fane, og her er motivet et annet, nemlig 2 gyldne løver som holder en krone mellom seg. Dette motivet, som går igjen i alle Verftets senere faner, er nok så spesielt, i det er praktisk talt likt motiv som livfanen for Kronbergs regiment i Sverige fra umiddelbart efter 1686. Bare med den forskjell at løvene på den svenske fanen holder en krone med det svenske riksvåpen under. Som nevnt har alle senere vervefaner samme motiv, og fanen er fra henholdsvis 1898, 1910, 1929, og den siste er fra 1954. Videre inneholder utstillingen en historisk billedkavalkade som går helt fra slutten av 1890-årene. Andre bilder, montre med pokaler, ordner og medaljer, sanghefter, vervemarsjen og blader, samt effekter som har vært benyttet opp gjennom året. Det har jo naturligvis ikke vært mulig å få utstilt alt. Men på grunnlag av alt det materialet som nå finnes, så er jeg ikke det minste i tvil om at det er mulig å skrive en meget god historisk beretning om Verftets kompani. Sist, men ikke minst, det er sånn midlertidig historisk beretning kanskje. Det er laget en liten bok. Den inneholder Torstein Slettens beretning om Verftets kompani, som han skrev til sin bok Bukoppsen i historie, Bukoppsen i Bergen, som utkom i 1972. Så er den supplert med en del bilder. Men det er
stort sett det Torstein Sletten har skrevet, som er gjengitt nok så ordet i denne boken. Men det er i alle fall en interessant liten sak, og jeg håper at mange benytter anledningen til å kjøpe den. Og så har vel ikke jeg mer å si, og jeg bør heller ikke si noe, for jeg har sikkert sagt mer enn nok, så da ønsker jeg alle sammen lykke til å gå og se og titte og høre efter det som er her når det gjelder. Og så gratulerer jeg museets styre med den utstillingen, og ønsker lykke til. Takk.